Det finnes en viltvoksende rhododendron I Norge. Nei, det forresten to nå som vi har fått ledum. Men I alle fall, den klassiske, det rhododendron lapponicum som blir nedbeskrev fra Lappland. Den kan vi ikke dyrke, har jeg sagt. Men der det et eksemplar av den, men den avblomstret, den blomstrer I mars. Den må ha en isboks, pleier jeg å si. Fordi den vokser opp der det ikke snøleier nesten, eller der hvor det når snøen smelter av oppe I fjellet, der begynner den å blomstre. Og den ligger under snøen om vinteren, det kan den ikke få til her, den dør her. Så vi trodde ikke vi kunne ha den, men vi fikk tak på et eksemplar fra Labrador, der klimaet mer maritimt, og den overlevde lenge. Og den var det en engelskmann som tok en stikling av og fikk til og stilte ut I The Royal Horticultural Society og fikk en pris for. Og der står det at den norsk. Men den egentlig fra Labrador. Så det feil det der. Jeg har gitt de beskjed. Men så har vi en annen som har klart seg bedre. Det den her. Den fra Sibir. Fra kysten av Sibir. Den overlever og den blomstrer mye tidligere. Den slutt. Og blomsten ligner mest på den som her. Altså de mer rødblå. Dette da, skal da være rhododendron amundsenianum. Den ikke oppkalt efter polarhelten Roald Amundsen, men efter en lite kjent misjonær Amundsen, som var en norsk misjonær, som arbeidet for det engelske misjonsselskapet, og som oversatte Bibelen til tibetansk. Han samlet inn den her, han hjalp en handelmassett I en østerriksk greve til å samle planter. Og dette fikk den engelske konsulen beskjed om, og dette var under Første verdenskrig, og han kalte Amundsen inn og sa han fikk ikke lov å hjelpe fienden. Da ble Amundsen så sint at han gikk tilbake til sin misjonsstasjon og heiste det norske flagget. Hvorpå konsulen klaget til utenriksdepartementet I London og sa at det var majestetsforbrytelse å heise et norsk flagg over en engelsk misjonærstasjon. Og Amundsen han måtte avgå som misjonær. Så det jeg synes kjekt at han har en rhododendron som oppkalt efter seg.